I tidligere leksjoner i denne serien så har vi lært litt om grunnprinsippene for regulering. Vi har sett på forskjellige typer regulatorer, av på-regulator og kontinuerlig regulator. Og vi har sett spesielt på en type kontinuerlig regulator som kalles for en PID-regulator. I denne leksjonen så skal vi se nærmere på en innstilling som er veldig viktig i alle typer regulatorer. Og det er om regulatoren skal være direktevirkende, eller om den skal være reversvirkende. Men la oss alle først starte med en rask repetisjon av hvordan en reguleringssløyfe er bygd opp. Vi har en skal-verdi, altså den verdien vi ønsker å ha i systemet vårt, og vi har en er-verdi, den virkelige verdien i systemet vårt. Så har vi en sensor som måler er-verdien. Og så en liten beregningsblokk her som beregner forskjellen mellom skal-verdi og er-verdi. Og den forskjellen den kaller vi for et avvik. Avviket det jobber regulatoren med, for regulatoren prøver å få avviket så lavt som mulig. Og det gjør den ved å styre et eller annet pådrag. Det pådraget det påvirker prosessen vår, som også blir påvirket av diverse forstyrrelser. Vi så i den forrige leksjonen spesielt på PID-regulator, og da lærte vi at PID-regulatoren var bygd opp av tre biter. En P-del, og en I-del, og en D-del. Og vi så også at hver av disse tre delene av en PID-regulator, de kan justeres for å fortelle regulatoren hvor mye hver enkelt av de tre komponentene, de tre delene, skal ha si i regulatoren. Det kalte vi for å tune en regulator, det var for å få den til å virke mest mulig optimalt. Det er en jobb som typisk en automatiker jobber med. Men det er nyttig for en kjemiprosessoperatør å kjenne til hvordan en god regulator skal fungere, for da er det lettere å oppdage når en regulator ikke fungerer så godt som den burde. Ok, da var det altså tre ting vi kan justere på denne PID-regulatoren, men det er en ting til som er veldig viktig. Vi begynner med et eksempel. Bileksempel igjen, og vi tenker oss at vi ønsker å kjøre i 90 km i timen. Det er skal-verdien vår. R-verdien her, den er 0 km i timen. Pådraget vårt, det er jo gasspedalen og mengde bensin, luft inn i sylinderen. Og så er spørsmålet, når vi skal få R-verdien opp til skal-verdien her, må vi øke pådraget eller må vi minke pådraget? Jeg tror det sier seg selv at i dette tilfellet så må vi øke pådraget. Altså vi må gasse på mer for at R-verdien, altså farta vår, skal bli 90 km i timen. Det kalles for en reversvirkende regulator. Pådraget må økes når R-verdien er mindre enn skal-verdien. R-verdien er mindre enn skal-verdien. Vi må øke pådraget for at avviket skal bli så lite som mulig. Det kalles for en reversvirkende regulator. Det blir kanskje klarere når vi ser på det motsatte, altså en direktevirkende, men det kommer vi tilbake til. La oss se litt til på en reversvirkende regulator. Det er altså sånn at vi har en eller annen ønskeverdi, en skalverdi og en R-verdi. Når R-verdien er for høy, så må vi slakke av. Og når R-verdien er for lav i forhold til skal-verdien, så må vi gasse på.
Altså en reversvirkende regulator. Når R-verdien er lavere enn skalverdien, så må vi øke pådraget. Eller motsatt da, når R-verdien er høyere enn skalverdien, så må vi minke pådraget. Så skal vi se på det motsatte tilfellet. Det som kalles for en direkte virkende regulator. Her er det bildet av en radiator til en bil. Og radiatoren fungerer sånn at det er en ventil som slipper kjølvannet fra motorblokka inn i radiatoren når temperaturen er høy. Så kommer kjølevannet ut av radiatoren igjen og tilbake til motorblokka, avkjørt. Altså, når temperaturen på kjølevannet blir for høy, så begynner den ventilen her å åpne. Altså, når R-verdien er for høy i forhold til skalverdien, så åpner den ventilen. Og hvis R-verdien er for lav, altså kjølevannstemperaturen er for lav, da stenger ventilen. Det er motsatt av tilfellet i stad, for i stad så var tilfellet sånn at når R-verdien var for lav, så økte vi pådraget. Her er det sånn at når R-verdien er for lav, ja, da minker vi pådraget, da stenger vi den ventilen. Motsatt av det vi så på i stad. Altså, pådraget må økes når R-verdien er større enn skalverdien. Motsatt av i stad. Vi prøver med et par oppgaver for å se om vi har skjønt dette her. Første oppgaven, den ser sånn ut. Vi har en tank, og så har vi en ventil her oppe, som en reguleringsventil som er knyttet til en reguleringssløyfe. Vi har en sensor og en regulator og pådraget vårt her. La oss tenke oss nå at skalverdien vår er her. Det er så mye vi ønsker i tanken. Det renner hele tiden noe ut av tanken. Det har vi ikke kontroll på. Det renner hele tiden noe ut. Vi kan bare styre hvor mye som kommer inn i tanken. Det som går ut kan vi ikke styre. Skalverdi og R-verdien er som du ser her nede. Så er spørsmålet. Dersom vi skal få R-verdien opp til skalverdien, altså få avviket til å bli null, må vi da åpne eller lukke denne ventilen? Jo, vi må åpne, for vi må slippe mer væske inn i tanken, slik at vi klarer å fylle opp. Og det tilfellet der, hvor vi må øke pådraget når R-verdien er lavere enn skalverdien, det kaltes for revers. Altså, når R-verdien er lavere enn skalverdien, og vi må øke pådraget, det er en reversvirkende regulator. Og det er en innstilling vi gjør på denne regulatoren her. En bryter som vi kan fortelle at regulatoren enten skal være direktevirkende eller reversvirkende. Hadde den vært stilt feil her nå, stilt som en direktvirkende regulator, hva hadde skjedd da i dette tilfellet når R-verdien er lavere enn skalverdien? Jo, da hadde denne ventilen lukket, slik at det hadde kommet mindre inn i tanken. Og da hadde R-verdien bare synket enda mer, så den hadde virket motsatt av det som vi ønsker. Så det er veldig viktig da at vi har den rette innstillingen i dette tilfellet, så må den stilles som en reversvirkende regulator. En test til. Det ser nesten likt ut det forrige eksempelet, men det er en vesentlig forskjell her. Nå er det nemlig sånn at vi har en mengde som går inn i tanken hele tiden, og den mengden den har ikke vi kontroll på. Derimot så kan vi styre hvor mye som går ut av tanken. Det kan vi styre her i dette tilfellet her. Og igjen så er den koblet til en regulator, det er pådraget vårt, og en sensor som måler hvor mye som er i tanken. Så tenker vi oss da, her er jo R-verdien. Så tenker vi oss i dette tilfellet at skalverdien er her, det er
så lite vi ønsker i tanken vår. Hvordan skal vi få R-verdien til å bli lik skalverdien, sånn at avviket blir null? Må vi åpne mer på den ventilen, eller må vi lukke mer? Ja, i dette tilfellet så må vi øke pådraget vårt, altså åpne ventilen, for å få lavere nivå i tanken. Hadde vi gjort det motsatte, lukket ventilen, så går det jo hele tiden noe inn i tanken her. Så hadde vi lukket ventilen ut av tanken, så hadde nivået i tanken økt i stedet for å minke sånn som vi egentlig ønsker. Så i dette tilfellet så er det sånn at når R-verdien er større enn skalverdien, så må vi øke pådraget. Det er motsatt av det vi hadde i stad. Så i dette tilfellet så må vi ha en direktevirkende regulator. Hvis vi gjør eksempler likt det vi hadde i stad, så blir det kanskje enda klarere. For i stad var det sånn at R-verdien var lavere enn skalverdien. La oss se på det igjen. Her er jo R fortsatt. Hvis skalverdien er her, så var det jo sånn i det forrige eksempelet at når R-verdien var lavere enn skalverdien, ja, da måtte vi øke pådraget. I dette tilfellet, når R-verdien er lavere enn skalverdien, da må vi minke pådraget. Så som du ser, motsatt av i stad. Vi må minke pådraget for at R-verdien skal bli lik skalverdien. Nå har vi altså sett på to ulike virkemåter for regulatorer. Den ene, en direktevirkende regulator, og en reversvirkende regulator. Og jeg anbefaler, når du skal prøve å finne ut av om det skal være en direkte eller reversvirkende, tegn en skisse og tenk deg hva som skjer dersom du har et avvik som skal reduseres. Må pådraget øke eller minke, så tror jeg du klarer å finne ut av det.